Nei, er det satellittelefon? Tusen takk. Den er dekning på alle hav. Så blir du aldri helt alene. Ja. 2 år. Med overvunnet vansker. Og mange gode minner. Tror du vatten gikk? Nei. Jo. Jeg tror jeg elsker deg. Du tror du elsker meg? Ja. Jeg vet jeg elsker deg. Du vet enda mindre om meg enn jeg vet om deg. Ja, men... Jeg trenger ikke vite mer enn det.